I denne videoen skal jeg vise hvordan vi kan regne ut prosent av noe. Den vanlige måten å stille det opp som et regnestykke på, er ofte, som oftest, slik. Delen dividert med hele, multiplisert med 100, er lik tallet i prosent. Dette kan også skrives som delen dividert med hele, og så sette delen ganger 100. Sånn. Og det er altså tallet i prosent. Så vi kan altså sette opp 100 sammen med delen som teller. Hvis oppgaven er som følger, hvor mange prosent er 40 av 200, så kan vi finne ut dette ved å bruke dette oppsettet. Da trenger vi å finne ut hva er det som er delen, hva er det som er hele, og så kommer vi til å få, kunne regne ut tallet i prosent. Delen er 40, for det er av det hele, som er 200. Da er det altså 40 delt på 200 ganger 100. Så kan du bruke kalkulatoren, sette på pause og regne ut hvis du vil. Når jeg regner ut dette, så skal jeg få 20 som svar. Altså 40 av 200 er det samme som 20 prosent. Dette kan jeg også vise ved å tegne. Hvis jeg har en boks her som skal representere 100%, så er det samme punktet, 100%, det er hele. Mens 0 og 0, det blir da likt. Hvis jeg deler denne her opp med utgangspunkt i 40 og 200, så vet jeg at hele er 200. Så hvor mange prosent er da 40? Ja, hvis jeg kan finne ut da hvor mange biter 40 er, eller dele opp denne her, så kanskje det gjør det litt lettere. Så la oss si at vi deler den opp i 10 og 10 prosent. Og nå blir det sånn omtrent 10 og 10 prosent her. Så jeg deler hver boks opp i 10 prosent. Da skal en sånn boks er 10 prosent. Og så vet jeg at jeg skal finne ut at jeg har 40. Så hvis en sånn boks er 10 prosent, eller tenker at hva er 10 prosent av 200? Jo, 10 prosent av 200, det er 20. Så altså 10 prosent er det samme som 20. Men jeg skal finne 40 prosent, så det vil si at jeg trenger to sånne bokser. Da har jeg kommet til 40. Og hvis jeg teller opp hvor mange sånne prosentbokser, så er jeg 10 prosent pluss 10 prosent. Og det blir da altså 20 prosent. Så her er det litt flere måter å regne ut prosent av noe på.